Nei, nei og atter nei til mer privat helsevesen. Arbeiderpartiet vil lage lover som begrenser muligheten til å starte opp nye private helsetilbud. For å sikre at leger, sykepleiere og helsefagarbeidere jobber for fellesskapet. Hvis målet her er å sikre økt rekruttering og bemanning til helsetjenesten, ja, da mener jeg det er skivebom. For helsepersonell, det er som folk flest, de vil oppleve tvang som noe veldig negativt. Der hørte dere Anita Thunholl, administrerende direktør i Norges største private helseforetak, Aleris, som klaget sin nød i Dagsrevyen tirsdag, da Arbeiderpartiet lanserte en ny offensiv mot framvekst av private klinikker. Cecilie Myrseth, helsepolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, velkommen. Takk. Bransjen klager med en gang. Ja, det er ikke så overraskende, da. Som ventet. Men dere har altså en plan om å bremse framveksten av private klinikker. Hva er planen? Nei, det som vi har fått den siste måneden er jo flere rapporter. Helsepersonellkommisjonen har lagt frem sin, og ikke minst har sykehusutvalget lagt frem sine innstillinger. Og de viser til det som kommer til å være den største utfordringen som vi vet, det er jo mangel på helsepersonell. Og da er en av tingene de peker på, det er framveksten av private. Så det som Arbeiderpartiet nå tar initiativ til, det er jo at vi er nødt til å ta de forslagene som er kommet på, som er faglig begrunnet, på alvor, og sikre at vi har en verktøykasse for å kunne begrense private når det er fare for å svekke det offentlige helsetilbudet som vi må sikre for pasienter over hele landet. Da snakker vi lov. Ja, det kan være en av retningen her, ja. Og hvordan skal det fungere? Altså, vil det være en lov som gjør at det er mulig å vende tommel ned, for eksempel, hvis noen vil etablere en stor privat klinikk? Dere poengterte jo, det var jo i saken som ble lagt frem, altså hvor dere la frem forslaget, eller at sa at det kommer et forslag, så snakket man om Bodø Tromsø, veldig konkurranse om helsepersonellet der. Mm. Er det sånn at dere kan vende tommelen ned? Ja, man har jo frem til 2018 så hadde man en sånn godkjenningsordning som jo handler litt mer om andre kriterier enn det vi snakker om nå, hvor man kan ha muligheten for å si nei dersom det står på kritisk personell, som jo disse utvalgene har vist til. Og det mener jeg at vi er nødt til når vi skal nå arbeide med store helse- og samhandlingsplan som kommer til høsten, må dette være en av tingene som utredes og ser på. I tillegg så er det jo viktig å få registrert hva er det som gjøres av operasjoner og behandlinger i de private aktørene. Det også viser at den statistikken trenger man. Så det vi gjør i Arbeiderpartiet nå, det er å ta den situasjonen som vi står i på alvor, ta de forslagene som har kommet med som er faglig begrunnet på alvor, og vi mener at vi er nødt til å se dem. Skal vi sikre helsetjenesten vår? Og det skjønner vi at dere tar på alvor, men konkret, hvem er det som da kan si stopp? Hvem er det, hvilken instans er det som skal sitte og si at nei, her bør det ikke være en privat klinikk? Viktigst å si at det må være faglig begrunnet, og det kan jo flere ulike instanser gjøre. Det kan være foretakene, det kan være direktoratet, det kan være statsforvalter, det kan være departement. Altså, poenget, det er ikke det viktigste. Det viktigste er at vi får en verktøykasse som gjør at man kan begrense og sette bremsen på, som vi ser nå er nødvendig. Fordi at om vi ikke har nok helsepersonell i fremtiden, så vil man også kunne se at viktige, livsviktige tilbud rundt om i landet, kanskje særlig på de mindre plassene, blir stengt, ikke på grunn av mangel på økonomi, men på grunn av mangel på fagfolk. Og jeg kan ikke som ansvarlig politiker fra Arbeiderpartiet sitte og se på den utviklingen som er fremfor oss uten å være villig til å se på grep. Og jeg skulle jo ønske at høyresiden også ville være villig i hvert fall til å se på de forslagene som er kommet fra disse utvalgene. Og det får du høre veldig snart, men du sa at departementet kanskje vil være riktig instans til å avgjøre dette. Altså man sitter politisk... Nei. Så politisk side, sånn sett, og bestemmer om Aleris for eksempel skal få bygge en klinikk et sted eller ikke. Det jeg sier er at det må være faglig begrunnet, og hvor den myndigheten skal ligge, det på en måte mener jeg er for tidlig å si. Det vi gjør nå, det er å løfte disse forslagene, mener at det må være med i de prosessene som skal bygge fremtidens helsetjeneste videre, og invitere bredt til å være med på den runden som er viktig for pasientene i hele landet fremover.
Tone Wilhelmsen Trøen, leder av helse- og omsorgskomiteen på Stortinget og helsepolitisk talsperson i Høyre. Velkommen. Takk. Jeg tar imot invitasjonen til å sette en brems på framveksten av private klinikker. Nei, vi mener dette er fullstendig skivebom. Det er naivt å tro at å begrense private er det som bidrar til å beholde helsepersonell i offentlig sektor. Den største utfordringen vi har er at helsepersonell slutter i tjenesten. Ikke at de går til private. På samme måte som når vi skal løse det grønne skiftet, da, de store klimautfordringene, så utdanner vi ingeniører, men vi sier jo ikke at alle de ingeniørene skal jobbe i Statkraft for å bidra til å løse klimakrisa. På samme måte som vi utdanner helsepersonell, så er vi også nødt til å se at for å løse den store utfordringen fremover, aldrende befolkning, økt sykdomsbyrde, så må vi sikre at helsepersonell har karriereveier, muligheter til å utvikle seg, at det er fleksibilitet, sånn at de gjennom et langt arbeidsliv som helsepersonell også har muligheten til å jobbe fleksibelt mellom offentlig og privat sektor, hvis de ønsker det. Og det er klart, for Høyre er det ingen tvil om at den offentlige helsetjenesten er ryggraden, men vi mener jo at den private kapasiteten som er der, skal brukes også for det offentliges regning, og at det offentlige skal i mye større grad samarbeide med private om å løse utfordringene fremover. Men når det er ganske anerkjent at det er knapphet på helseressurser, helsepersonell, hvilke prioriteringer er Høyre villig til å gå inn og gjøre i forhold til hva faktisk helsepersonell skal jobbe med, også i forhold til framveksten av private? Man ser for eksempel at kosmetisk kirurgi er en stor vekstbransje. Sier dere at okay, dette markedet skal utvikle seg fritt, og det er den beste måten at dette fungerer på? Jeg tror ikke vi kommer til å komme i en situasjon hvor vi i Norge skal forby noen å drive private, eller å ønske å behandle seg selv, altså betale selv. Men det Arbeiderpartiet gjør nå er jo å på en måte møte en av de største utfordringene vi har, med å ta tak i det som er kanskje det minste problemet. Det vi absolutt nå trenger, er å ha en stabil offentlig sykehusøkonomi som bidrar til at, altså nå er det mye. Men Trøen, jeg må spørre igjen, altså, vil dere ikke regulere på noen måte hvordan helsepersonellet i Norge utnyttes? Det skal være opp til markedet, markedskreften og etterspørselen. Nei, den viktigste måten vi sikrer en god offentlig helsetjeneste på. Så svaret er nei. Det er i årene fremover at det offentlige samarbeider godt med private. Jeg tror det er veldig vanskelig for folk å forstå nå når helsekøene øker nær sagt på alle områder, at det er ledig privat kapasitet som det offentlige ikke tar i bruk som en del av løsningen. Vi har lang tradisjon i Norge for et godt offentlig-privat ideelt samarbeid, og det vi ser nå på stadig nye områder er jo at regjeringen nærmest fører og har et på en måte korstog mot både private og ideelle, og ikke ønsker at de skal være en del av løsningen fremover. Dette er en stor utfordring, og den må løses i fellesskap. Korstog, Michette? Det her er så useriøs retorikk at jeg kan ikke få sagt det. Korstog mot private. Vi bruker 14,5 milliarder kroner i året på avtaler med private aktører, fordi at man nettopp ønsker å ha de som er supplement. Men når de faglige innspillene som kommer nå viser at om vi ikke tar i grep oss når det kommer til private, så kommer man til å utarme den offentlige helsetjenesten fremover. Det er faglige innspill som kommer. Jeg er kjempebekymret for både kø og tilbud rundt om i landet vårt, særlig der man kanskje mangler helsepersonell aller mest. Og da kommer ikke vi til å kunne ha noe særlig styring etter hvert på om man kan opprettholde viktige tilbud, fordi at det kommer til å være mangel personell som kommer til å avgjøre dette. Og det at Høyre ikke engang er villig til å se på de innspillene som har kommet fra helsepersonellkommisjonen, som kommer fra sykehusutvalget. Helse Nord står i en kjempekrevende situasjon akkurat nå, hvor 40% av all innleiende i landet er. Det er utfordringer, det vet vi. Men hvis du sier altså, man har en utfordring med at man vil utarme norske helsevesenet, så er det en annen side av det, men den private siden, det er jo en etterspørselsside. Og en veldig stor del av etterspørselssiden nå, den heter privat helseforsikring. Tenker du om det i et norsk helsevesen slik du ser det? Nei, jeg synes også den utviklingen vi har sett med helseforsikring i Norge, som jo bidrar også til å øke etterspørselen av et marked, den er også bekymringsfull. Og da spør jeg, når du ser nå at Klassekampen
har en gjennomgang av hva staten selv, dere gjør. Så viser den at statseide bedrifter, altså heleide og deleide, Norske Tog, Equinor, Innovasjon Norge og så videre, de tegner private helseforsikringer for sine ansatte, som i praksis da er å gå foran i køen, sånn som dere beskriver det. Er ikke det viktigere å gjøre noe med det markedet da? Altså, vi må gjøre noe på flere fronter, og jeg mener at det er en utfordring. Så er spørsmålet hvordan skal man gå inn og begrense eller gjøre noe med det. Det mener også vi er nødt til å se på tiltak på fremover, fordi at det er med på, som du helt riktig sier, er med på å bygge opp et parallelt marked og etterspørselen etter et marked. Men det er staten som bruker sine store penger på å etterspørre dette markedet. Det har jeg registrert. Ja, kommer det tiltak mot det da? Altså, nå er det ikke jeg som sitter med eierstyringen i dette landet, men jeg mener at det er utfordrende, ja, og det jeg mener at man burde være, tenke seg om før man gjør det. Men eierstyringen er det ikke jeg som sitter med. Og så er jo spørsmålet hvor langt skal man gå inn og detaljstyre hvert enkelt selskap. Men vi må se på systemene her. Hva er det som gjør at man er der som man er? Og det er sikkert vi også kommer til å se på fremover. Men til det store spørsmålet, altså, som er mangel på personell, så må jeg bare få si en ting. For det er helt riktig som Tone Trøen sier. Det er ikke bare én ting vi skal gjøre for å sikre personell fremover. Men det som vi har gjort i denne debatten og i denne saken er jo å løfte frem viktige forslag som har kommet ifra faglig hold. Og jeg synes det er synd at høyresiden alltid sier at svaret er privatisering før man stiller spørsmål om hva er spørsmålet. Men du kan også svare på privat helseforsikring, som er en del av kjernen i hvorfor det blir mye privat helsevesen også. Deler du oppfatningen til Myrseth at det bør kanskje begrenses? Altså, jeg har ikke noe å tro på det Arbeiderpartiet har tro på, nemlig å regulere og begrense og forby. Det jeg har tro på, det er å bygge en sterk offentlig helsetjeneste som sikrer at folk får rask behandling når de trenger det. Det at du føler at du bør tegne en helseforsikring er et tegn på at du er i ferd med å miste tillit til at du skal få den raske hjelpen. For oss, og det har vi vist gjennom mange år i regjering, vi har sikret en sterk sykehusøkonomi, men vi har også bidratt til at det offentlige har tatt i bruk den private kapasiteten. Det bidro til kortere ventetider. Det er det folk er opptatt av. Folk er opptatt av å få rask hjelp, få god hjelp. De er ikke opptatt av hvem som leverer den tjenesten. Og derfor så mener jeg at i stedet for å på en måte forby eller gjøre andre ting som... Nei, eller regulere da så strengt for å prøve å holde igjen, så bør man heller gjøre det motsatte. Gjøre den offentlige helsetjenesten sterk gjennom gode budsjetter, men også bidra til at man kan kjøpe den ledige kapasiteten som er hos private. Men, det er det viktigste. Men hvis dere sier at det å ha privat helseforsikring, det er en bra ting, da vil det jo være pengene som bestemmer, altså at bedriften din kan betale en dyr forsikring som gjør at du kommer foran i køen i praksis, eller du får en operasjon raskt. Ser du ikke noen utfordring i det? Jo, jeg håper at ikke det er slik at folk skal føle at de trenger en helseforsikring. Jeg synes det nærmest er en fallitterklæring i vårt samfunn, hvor den offentlige helsetjenesten i et godt samarbeid med ideelle og private har mulighet til å være der når vi trenger det. Men å på en måte skulle gjøre så mange tiltak for å forsøke å begrense og regulere og redusere, mer enn å ta tak i det som virkelig trengs. Altså, nå er vi langt ute i april. Sykehusene vet enda ikke hvilken økonomisk ramme de skal styre etter i 2023. Det kommer revidert. Jo, det er klart, men Myrseth, det er jo en del av uroen. Ja, nei, men det som er spesielt her, er at Høyre sitter her og kritiserer og har en sånn klokketru på at markedet skal styre alt, og da skal man sikre at det offentlige helsevesenet blir bedre. Det er jo i beste fall naivt. Og jeg synes det er synd at man ikke er villig til å gjøre noe med de store utfordringene som er i helsevesenet vårt. Og de utfordringene dere har varslet nå, 5 sekunder. Når kan vi få det forslaget på bordet om hvordan denne reguleringen deres faktisk skal komme? Nå kommer denne saken til høsten til Stortinget fra regjeringen, og vi kommer til å jobbe med disse forslagene som er kommet fra de faglige instansene også fremover. For det viktigste er å sikre et godt helsevesen i hele landet til alle pasienter. Og da får vi se om det forslaget blir til å leve med for de private. Takk Cecilie Myrseth, takk Tone Trøen. Mitt navn er Trond Lydersen.